krem? Ja, jeg er mørkredd. Er du virkelig det? Jeg er det. Hva er det egentlig du er redd for? Jeg er redd for sånne svartkledde menn som kan smyge seg rundt i mørket. Svartkledde menn? Ja, og når jeg går alene ute i mørket, da, så ser jeg meg alltid godt rundt. For jeg føler at jeg er overalt, og at de kan kaste seg over meg i det rette øyeblikket. For det er nemlig alltid kniven klar. Ja, så gitt. De ble redde nå. Og jeg husker vi gutta gikk på skrekkfilm, jeg gitt, ned på kinoen, nedfor der jeg bodde. På Toten. Det var lik der i gammeldags bygdekino. På noen måte pause hvor de skulle bytte filmroger. Og da gikk jo publikum helt ut på garna utenfor rykket, og da kunne vi snog ut av snike oss med publikum inn til å få med slutten av filmen. Så så vi mye like skumle, fæle filmer, vet du. Og vi var jo små gutter, vi skjønte ikke at det var filmtriks, albi, så husker det var slik at håret vokste ut, lange, fæle hår på hendene av skuespilleren. Og at det vokste ut høggtenner da han gikk ut i månen sin, vet du, var ulv. Og så at Dracula, han var til støv da han gikk ut i solskinn. Det er skummelt en dag i dag, faktisk, altså. Det er sitt i kroppen, den greien der. Spesielt husker jeg en Dracula-film, altså. Jeg vet jo ikke Dracula, forresten. Det er en ferding, jeg vet. I svart smoking og svart kappe med rødt fôr, så kaller de den for nattens fyrste. Og så er den flere hundre år gammel. Og det eneste han et og drekk, det er blod som en sug i seg med biter, brøstfagre kjæringer med nattkjole i hersen. Og så om dagen, da, vet du, for å skåne seg for sollyset, så ligger han inne i ei likkiste nede i kjelleren på slottet sitt i Transylvania. Kan jeg vise deg hvordan han ligger inne i kista si, altså. Det er skummelt! Og når natta kommer, da åpner han kisteløkket. En himmel full av stjerner, blått hav så langt du ser. En jord der blomster gror, kan du ønske mer? Men si det til alle barna, si det til hver far og mor. Dette er vår siste sjanse til å dele et håp og en jord. Dracula, det var litt av skrubling da, gitt. Det er skøy og munn med for... Vet ikke hva det her er for noe greier, da. Det er fint stoff da, gitt. Silke. Lufter litt svabelt av det. Lurer på om jeg kan spørre jeg mor, om du kan sy en fin bilpute av det. Stakar Ølar. Han ble redd fordi filmen han så som liten han. Men tror du det er det som har skremt deg av det? Nei, det tror jeg ikke. Nei, for det er ikke sånne filmer vi ser nå lenger, da. Nei, de filmene vi ser nå er mye råere, da. Mye mer vold og action. Nei, men ærlig talt, altså, Hedde. Tror du det virker på oss, sånn at vi blir farligere og sintere? For bare se her. Man kan ikke lese en avis uten at det står om vold og overgrep. Jeg vet ikke jeg, men Arne har vært i Sandefjord for å snakke med en fyr som kanskje vet det. Og bare så dere vet det, så viser vi noen ganske ekle bilder. Jeg har akkurat ringt på døren til den personen i Norge som kanskje har sett flest slagsmål og mord, og kanskje har sett skremme av flest grøssere. Mm.
Hei, er du som kommer fra midt i smørøyet? Har lyst på en brødskive du også? Ja, nå sitter vi her i medierommet til, hva skal jeg si, videoholdprofessor Kåre Pettersen. Ja, professor er kanskje litt sterkt sagt, men video er jeg i hvert fall veldig glad i. Hvor mange mord har du sett? Åh, det må være mange hundre tusen, da. Jeg har sett mer enn det de aller fleste har sett. En vanlig ungdom har sett ca. 20 000 drap før hun fyller 15 år, og jeg har sett masse mer enn det. Det er jo tusenvis av sånne volds- og actionfilmer og alt sånt, men hvorfor finnes alle de filmene? Ja, det var et godt spørsmål, det kan du gjerne lure på. Hva er det inni oss som har behov for å se alle disse filmene? Og det tror jeg ligger i vår spenningsbehov. Alle sammen har behov for å oppleve litt spenning, enten vi er unge eller gamle. Blir det mer vold i samfunnet fordi folk ser vold på video? Ja, det er jeg helt overbevist om. Vi har hatt en dramatisk økning i vold i samfunnet vårt, og vi har hatt en dramatisk økning i underholdningsvolden. Hva er det som er så farlig med å se litt slåssing på video? Det er ikke sikkert det som er farlig for de aller fleste, for de fleste vil se på det som spennende. Men vi merker nok på oss at vi tåler å se mer og mer vold over tid. Enten det er Dagsrevy eller Derek vi ser på, så blir det brukt mer og mer vold, og det vender vi oss til. Men over tid så kan det føre til at vi blir avstumpa, som vi kaller det, litt sånn ufølsom overfor volden. At vi i virkeligheten ikke reagerer når kamerater på skolegården slåss og fillene fyker. Kanskje vi burde ha brutt inn der og stoppa de. Det blir bare en form for underholdning, og så reagerer vi ikke sånn som vi burde ha gjort overfor vold som skjer rundt oss. Er det noen forskjell på volden som er i filmene? Ja, det er masse forskjell på det. Nå kan jeg ta og vise deg et eksempel. Dette er en type vold som er innmari morsom. Stopp litt. Dette må vi se nærmere på. Håkon Lee, du er sånn lege som er spesialisert deg på sånn som er inn i hodet, hjerne og nerver og sånn. Du, hva ville skjedd på ordentlig hvis det hadde skjedd med et ordentlig menneske? Du, det kan skje ganske mye galt. Du skjønner, selv om vi har hjerneskallen som er av ben utenfor, som beskytter hele hjernen, så er hjernen som ligger inni her, den er ganske utsatt for skader og tåler svært lite. Der har du hele hjerneoverflaten, og på hvert punkt inni hjernen så finnes det hjerneceller, og hvis de blir skadet, så dannes det ikke nye hjerneceller. Og hjernen er så godt beskyttet fra naturens side at den ligger og bader i en liten skikt av vann, en liten sånn basseng, som gjør at du skal avlaste alle støt og trykk du kan få mot hjernen. Så det er ment så fra naturens side at hjernen, den er det siste vi skal skade og få støt på. Og når du da får et slag som det vi så der, og hvis du da etterpå kan bli slått ned og sparket og mishandlet på mange måter, så kan du få bilder som ser ut sånn som her, hvor vi ser at det er flere brudd her sånn på hjerneskallen som denne her, denne pasienten har fått. Men hva skjedde med han da? Ja, han døde av dette på grunn av de store skadene som har oppstått. Mm. Og det behøver ikke være så ille som det. Det kan bare være at du får blødning i disse karrene som går her på innsiden i hjerneskallen. Hvis du får en liten sprekk på hjernen, så kan det skade disse karrene, og da kan du få blødninger som klemmer hjernen sammen, og som også kan ha virkelig alvorlige følger. Se på det bildet her sånn. Her ser du en sånn blødning. Dette som er hvitt her, som presser hjernen sammen på den ene siden, og hvis det får sitte en stund, så kan det strupe hjernen på denne måten. Og hvis ikke dette kommer til behandling innen bare 1 eller 2 timer, så kan hjernen bli kvalt på denne måten, og vedkommende kan dø av dette. Og det kan bare være en liten skade som kan gjøre det. Mm. Men kan man overleve hvis man får brudd på hjerneskallen og blødning? Ja da. Heldigvis så overlever jo de fleste når de får brudd på hjerneskallen og blødning, hvis ikke blødningen er for stor. Mm. Men er den for stor og det kommer for raskt, så er man nødt til å komme til sykehus og bli operert veldig raskt for å unngå at dette kan strupe hjernen. Men du kan ha andre typer blødninger også, sånn som du ser her. Dette var en som ble slått ned og sparket dette også, og så fikk gjentatt det. Flere, som du ser, småblødninger her foran. Han kom seg, men hadde varige skader etter dette, fordi hjernen har ikke evne til å kunne reparere slik at det blir varige skader etter det.
Da må jo boksere ha ganske mange hvite flekker oppe i hodet. Boksere som har bokset i mange år og blitt slått ned mange ganger, de kan nok få sånne hvite flekker og arr i hodet, og kan få hjerneskader som følge av det. Men vanlige boksere som bruker beskytter og boksehandsker, så blir det ikke så store skader, men har de holdt på i mange år, som sagt, så kan det gi sånne skader. Men det er ikke bare hjernen som er utsatt. Vi skal se på noen bilder her. Her ser du en som er slått ned og fått knust kjeven på den ene siden, og fått en blødning i øyet, bak øyet, på samme side. Og her ser du en annen som er også slått ned og sparket, og fått slått inn alle tennene i undermunnen, og ødelagt leppen på denne måten her. Så det er mye som kan skje. Det er ikke bare det som sitter inne i hjernen som kan skades. Det er skjelettet omkring. Det å få et kjevebrudd som gjør at du får vondt, får tygge for alltid, får aldri ordentlig funksjon i kjeveleddet igjen. Får slått ut tennene som gjør at du kan gå om nervesmerter i tennene, vondt å tygge. Et brudd her som gjør at du ser dobbelt. Det er ikke så mye som skal til, og det er veldig unødvendig. Og så er det å vite at dette veldig ofte skjer i alkoholpåvirket tilstand. Og vi har også grunn til å tro at dette skjer mer nå enn før, fordi man ser på sånne videofilmer som dere har sett på her, og hvor det ser ut som at heltene tåler alt, ingenting skjer med dem, og derfor så skal vi være like store helter som de, og så gjør vi dette. Og at det også skjer i skolegården av og til, litt uforvarent kanskje, at de kan falle uheldig og slå hodet mot en skarp kant, stang, fortauskant, hva det kan være, og få disse bruddene som kan få alvorlige følger. Ja, takk for at du kom. Det var veldig lærerikt og veldig fint. Ja, da går vi tilbake til vår videovoldekspert. Ja, er jeg ferdig nå? Kan jeg fortsette? Det jeg skulle til å si, det var at dette er en type vold som er innmari morsom å se på. Samtidig er den så urealistisk at den er litt farlig jo. For en del av oss vil vi kanskje prøve ut dette overfor vennene våre, uten at vi vet konsekvensen av det, hva det fører til. Det er jo spenning og actionfilm vi vil ha. Er det noe igjen da, noe som er alright å se på? Ja, det aller meste av det hos forhandlerne, 90% av markedet, er jo den type action- og spenningsfilmer. Det er klart at inni blant alt det, så er det en del filmer vi absolutt kan se. En type film som er litt morsom. Den volden som du ser i Indiana Jones, den er så usannsynlig og så voldsom at vi nærmest bare ler av den. Her er det en del spøkelser som er liksom det voldelige. Kanskje noen blir litt skremt av å se på Indiana Jones, men jeg tror de aller fleste ser på den litt mer sånn humoristisk. Det er jo ganske ekkelt dette her. Det er jo vold det også. Men hvorfor er de usannsynlige filmene bedre å se på enn de som er mer realistiske? På en måte så er du så totalt inn i en fantasiverden. Det er så mye lettere å skille mellom fantasi og virkelighet med sånne filmer. Man ser jo ikke sånt som det er i dagliglivet. På vei til skolen liksom, så endte det noe rart. Liksom, da. Noen sky med spøkelser som kom. Det er nok så usannsynlig. Du har jo sett alt som er oppdrivet av vold. Hva har dette gjort med deg? Ja? Jeg tror i hvert fall ikke at det er blitt noe Rambo eller noe voldsmann. Det er ikke blitt noe Freddy Krueger eller Jason. Jeg tror jeg er blitt en redd mann av det. Hvorfor driver du med dette her da? Jeg må jo se det dere ser da, skal jeg mene noe om det. Og når vi bruker vold overfor hverandre, så har vi tenkt tanken før vi gjør det. Og hvor kommer den tanken ifra? Det er jeg veldig opptatt av. Vi har sett bildene et eller annet sted før vi bruker vold overfor hverandre. Finnes det noen spenningsfilmer som du kan anbefale i det hele tatt? En film, hvis jeg skulle trekke frem noe, må være noen av Karate Kid-filmene, som har en 10-årsgrense, tror jeg. Dette er en film å anbefale, men egentlig så bør jeg kanskje anbefale at hvis folk ønsker å lære noen karate og drive med dette, så bør de gå i en kampskole. De bør gå i en karateskole og lære dette, hva dette egentlig er. You don't have to. You can just stand there and let them kick your ass. Jeg befinner meg nå på Skedsmo karateklubb. Det er Norges største. Hamamboga. Hamamboga. Hazotengi siswelagiti. Yeah!
sitter jeg her med Lars Petter og Anita, og jeg har vært litt og sett inn på treningen deres. Det ser ganske voldelig ut. Det det, Anita? Nei, jeg vil ikke si det. Vi har lært her mens vi går på karate da, at vi skal beherske oss. Og hva får du liksom ut av karaten? Hva får du ut av å gå her? Før jeg begynte å trene karate da, så var jeg mye sånn usikker å gå ut om kvelden. Og jeg følte meg mye mer tryggere nå etter at jeg begynte å trene da. Dere må nesten lære litt om hvordan slagene kan skade andre mennesker. Gjør dere det? Vi går jo ikke rett inn, direkte inn med teknikkene her på treninga da. Vi lærer å behandle hverandre bra. Det er bedre å løpe unna motstander da, enn å komme inn i en stor fight. Så dere lærer det her? Ja, det lærer. Hvorfor vil du ikke bruke det dere lærer her, slag og spark, ute? Nei, for vi lærer jo her på treninga at de kan være farlige, at de kan skade personen ganske hardt da. Og vi vil jo helst unngå det da. Hadde du klart å hamle opp med en overfallsmann hvis du kom opp med en situasjon? Ja, det spørs vel, ja. Det er jo mulig, da. Jeg innbiller meg i hvert fall det. Sja! Hi, Jeff. Hallo. Do you have a cold or something because you're saying atch, atch all the time? Oh, no, that's just a war cry I developed in competition. But you always use a shout for confidence, especially when kids are training. They haven't got the physical strength or ability, but if they have the confidence and a very loud voice, that is their best weapon for defense. Hamambuga, hamambuga, hazotengisi swelagiti, itswelagiti, hamambuga. We live in a very violent world. Doesn't karate make it even more violent? No, not at all. Karate helps you to understand your aggression. And I believe if you can understand your aggression, you can control your aggression. Were you aggressive when you started karate? Oh, yes. People only had to look at me, and I was ready to steam into them. And the area I grew up was a very, very rough area and a very rough school. If I hadn't have done karate, I could have ended up like lots of my other friends, either dead, in jail. Why do you think that fighting sports are so popular now? Because I personally believe that all of us have aggression in us. When kids see aggression on TV, they're impressed by it, and they then innocently wish to try it. I believe that if you can let out your frustrations and aggression in a controlled training environment, then you have a good opportunity. Well, you don't have enough energy to have aggression for outside. Siri, du ble slått ned for ikke så lenge siden. Tror du det kunne vært unngått hvis du hadde kunnet karate eller noen annen kampsport? Ja, det tror jeg absolutt. Hvis jeg hadde kunnet karate, så hadde jeg også kunnet forsvare meg, og da tror jeg nok ikke det som skjedde ville ha skjedd. Fortell litt om det som skjedde. Ja, jeg var på vei til skolen. Jeg skulle faktisk ta tentamen. Og jeg kom med buss oppover mot Vår Frelses Gravlund og gikk av. Jeg var den eneste som gikk av. Og da kom det to menn i 19-20-årsalderen gående mot meg. Og de så helt normale ut, det husker jeg veldig godt. Og så spurte de om jeg hadde penger, og det hadde jeg, men jeg svarte selvfølgelig nei. Og da tok de tak i meg og dro meg inn på kirkegården, som jo ligger like ved. Og mens den ene holdt meg, så begynte den andre å slå og sparke meg i maven og hodet. Kjempefekt. Så da ble jeg temmelig omtåket etter en liten stund. Da. Begynte å blø ganske mye fra hodet. Og så røsket jeg lommeboken ut og fortsatte å slå og sparke. Og så besvinte jeg. Og da har de tydeligvis stukket av, da, for da jeg våknet igjen, så lå jeg der alene. Og da var jeg temmelig tilsølt av blod. Og så gikk jeg sjanklet da, ute på Ullevålsveien. Og der var det noen klassevenninner av meg som så at noe var helt galt. Så fikk de meg inn på skolen, og da ble ambulanse tilkalt. Hvordan reagerte venninnen din da? De ble forferdelig redde, tror jeg, først og fremst. Skikkelig forskrekket over det som tydeligvis var skjedd. Da. Men de reagerte jo veldig fint og gjorde akkurat det de skulle. Fikk tak i hjelp med en gang også. Hvordan føles det å snakke om det som skjedde nå etterpå? Nei, nå går det veldig greit å snakke om det. I begynnelsen synes jeg det var vanskelig, og jeg ble også litt lei av alle som spurte hva var det som skjedde, og hva var det som skjedde. Jeg måtte jo repetere det hele tiden, og det har egentlig vært veldig fint også, for da har jeg fått det ut av kroppen på en måte. Har du opplevd noe ekkelt etterpå?
Ja, jeg tror det verste etter det som skjedde, det alle ryktene som har gått. Det folk som har kommet til meg og sagt, å, jeg hørte du ble voldtatt. Mm. Og det synes jeg ganske ferdig, for det var ikke noe sånt som skjedde i det hele tatt. Mm. Men har du blitt noe reddere etter det som skjedde nå? Ja, jeg skikkelig redd nå, ja. Men jeg var ganske redd før også. Jeg har aldri likt å gå alene ute om kvelden når det mørkt. Og sånn er klart at nå prøver jeg å unngå alle sånne situasjoner da. Skrek du fælt da de tok det? Nei, det var faktisk det jeg ikke gjorde. Jeg har alltid tidligere trodd at hvis noe sånt nå skulle skje med meg, så ville jeg jo bare skrike, rope og sparke, og så ville det sikkert gått bra. Men jeg ble helt stiv av skrek. Jeg gjorde ikke noen motstand. Fikk du noe sånn brudd på hjerneskallen etter det som skjedde? Jeg fikk en lettere hjernerystelse, og i tillegg en del skrubbsår og blåmerker da. Så jeg lå på legevakten i to dager. Mm. Men nå synes jeg vi trenger noe litt mer rolig og hyggelig der, ja. I was heading for the bank just the other day. As a family man, I got bills to pay. And on my way back, something gave me a thrill. When I met her, I just time stood still. Yeah, she had legs. She hit me like a rolling thunder. She had love. Baby, I just wanna get down hot legs. You make me wonder in one touch. Just when it'll be enough. I wouldn't need invitation, I wouldn't resist. I couldn't care less about the family band. So I made up my mind and crossed the line. By the look in her eyes, I was right on time. Yeah, yeah, she had legs. She hit me like a rolling thunder. She had love. Maybe I'm just walking it down. Hot legs. You make me wonder, one touch. Just wouldn't be enough. Now. With a wife and a dog, I was so damn bored with the same old town. Well, is it cool? I don't know. Should I stay? Should I go? Now she had legs. She hit me like a rolling thunder. She had love. Baby, I just wanna get down. Hot legs. Hey. You make me wonder, one touch. Just will be no, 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 whoa, whoa, whoa. You make me feel so good. Yeah, just that ring on your face. You got everything I want. See you go there. I don't go out of my mind.
Det var kjempebra. Altså. Bare ta rundt og drikke, det må være sliten. Ja. Men har dere for vane å skremme vett av folk? Hans, da. Han kan ikke noe for det. Syns du det var så ille? Ja, jeg ble ganske skremt, ja. Men dere må være skikkelig voldelige med det utseendet og den musikken og alt det der. Nei, vi er ikke det. Vi får ut veldig mye aggresjon gjennom spillingen vår. Så når vi er ferdig med det, så er jeg så sliten at vi ikke orker å slåss når vi kommer. Vi satser på at alle andre er det òg. Ja. Tusen takk for at dere kom til Midt i smørje. Ja. Tusen takk. Takk for oss. Takk skal dere ha. Skål. Skål. Ja, det er mange måter å få ut aggresjon på. Ja, hvis du er sinna eller lei deg, så hjelper det jo ikke akkurat å dra til noen. Da. Det blir ikke noe blidere av det. Og det er mange som tror man kan løse problemet med vold. Men jeg tror i hvert fall det er veldig viktig å føle at du har noen å prate med. Så for eksempel her i Oslo så har det begynt å gå rundt frivillig voksne om natta, som kanskje har fått natteravnene. Og de prater med folk, og folk kan prate med dem. Og det har blitt veldig mye mindre vold i Oslo etter at de har begynt å gå rundt. Og på sykehuset og sånn fått inn færre pasienter med sånne voldsskader, da. Ja, det føles jo tryggere å vite at det er noen voksne i gatene. Ja, ta for eksempel meg, da. Jeg er mørkeredd. Og når jeg går sammen med andre folk, det må jo ikke være voksne, da. Det kan være folk som er yngre enn meg, til og med. Så er ikke jeg mørkeredd. Ja. Men jeg tror det er viktig at vi bryr oss, og bryr oss om. For eksempel hvis noen begynner å slåss i skolegården, så alle folka samler seg rundt, ikke sant, og begynner å rope heia, heia. Mere blod, ja. Mere blod. Så må vi prøve å få stoppa det. Mm. Apropos skole. 8B og 5A. Gjermund? Ja? Kan jeg få gå på do? Ja, vær så god. Det ser sånn ut, ja. Nå er det min tur til å spørre deg hva som er i veien. Vi må kutte ut de fleste artiklene om budsjettet. Hæ? Det blir for farlig. Du vet Mikkel nå, eller? Nei. Men han kom inn mens jeg satt og skrev budsjettene på PC-en. Han snusa rundt her, og alt var veldig hyggelig. Ja, men jeg fikk jo bekrefta en hel del av de opplysningene når jeg kjørte litt hardere på folka på skolekontoret. Kan ikke være noe gærent å gå ut med det da, vel? Jeg spurte hvor du hadde fått det fra. Nei. Dessuten så sa de at hva det var skjerpet på, var opp til den enkelte skole. Ja, akkurat. Det er rektor som har styret og ordna på egen hånd, vet du. Så hvis vi trykker noe sånt i avisa vår, så kan det bare bety én ting, det. Tror jeg har sett rektors papirer. Nettopp. En gang spion, alltid spion. Bevares. Det var litt av en leppe. Var det Simon som fiksa gitt? Å ja. Herlig var det da, Novi. Vi slåss, det er ikke noe å rope på. For du kan nesten ikke snakke i det hele tatt. Hvorfor kan vi ikke snakke om dette? To i denne klassen har hatt en slåsskamp. Men det må da være et glimrende utgangspunkt for en samtale. Tenkte jeg da ikke. Brita. Kan vi ikke heller snakke om noe som plager meg? Jo, det er greit. Takk. Vær så god. Mamma har fått et års engasjement som advokat for UNICEF i New York. Jeg skal bo hos pappa neste år. Hvor bor faren din, da? I Hammerfest. Jeg vil jo gjerne bo hos han, men jeg vil jo heller være her. Hos Petter? Ja, men jeg sier ikke noe til han. Tja. For jeg visste jeg skulle holde kjeft. Her har alle taushetsplikt, Betty. Ja, alle har skrevet under. Det beste er vel å fortelle alt til Petter? Ja, men jeg er redd for hvordan han skal reagere. Det ville også vært gitt.
Kanskje han ikke kommer til å ta det så hardt som jeg vil at han skal ta det. Dere skjønner ikke hva jeg mener. Jo da, det gjør vi. Dere sier ikke noe til han. Jeg vet alt! Bra, men dessverre så har skolen allerede deltaker i kvitt eller dobbelt. Vi må bare beklage. Slutt å fleipe, jeg visste det hadde blitt noe av de bildene jeg tok. Vær så god. Og negativene. Ja, ja, herr spion. Da gleder jeg meg til å fortelle rektor at du fotograferte dokumentene hans. Og at vi her i redaksjonen ble helt lamslåtte da du ville selge bildene til oss. Kontoret? Hallo, rektor Simonsens kontor. Det er skoleavisa. Gi meg rektor. Nei, vær så snill. Hei du, jeg trenger å stikke rektor allikevel det. Greit det. Ha det. Hva er det du vil? Jeg må få ha de bildene uten at du bryr deg med dem. Her er Mikkel. Nå tar du og skriver ferdig det intervjuet med rektor. Jeg hjelper deg å gjøre det større hvis du har alt for lite stoff. Marius tar et pent bilde, og så viser vi det alt sammen når vi er ferdige. Da blir det smørbli. Er blitt med avisa? Får bli med hvis det er folk her i friminuten eller etter skoletid. Herlig! Og merk deg, det gjelder for deg og ingen andre. En ting til, Mikkel. Hvis rektor spør, så håper jeg å stå gjennom at filmen var brukt opp, og at det var en fleip vi gjorde mot deg. Greit? Greit. Jeg taklet det bra. Psykologisk krigføring. Skrem dem, og så vær snill mot dem. Slår aldri feil. Så har du sagt til rektor hvis du har fått dem på tråden? Ikke før Mikkel kom, så er rektor ikke skoleporten. Nå kommer han tilbake. Nei, men dere, nå ser vi hvordan rektor oppfører seg de nærmeste dagene. Og så må vi tenke. Tenke grundig. Vi kan jo begynne med å intervjue noen skolepolitikere. God idé, Anne, så har vi noe å bygge videre på. Ja, så etterpå så går vi på rektor for å få kommentarer. Og så lirker vi ut av ham alle de opplysningene vi har fra før. Glimrende, Marius. Du går en lysende fremtid i møte. Takk, herr redaktør. Det er en ære for meg å høre slikt. Lysende fremtid, ja. Hva er det du bomler om, Knudsen? Livet. Er du gammel, Sten? Jeg har blitt med skolevisa. Yeah! Hei, hva skjer? Jeg har blitt med skolevisa. Mikkel har vært på do, han har kommet tilbake, og det er ingenting å feire, William. Sett deg ned. Ja, kom inn. Det vares. Her har disiplinen bedret seg. Bare sitt. Fjellberg, jeg må få noen ord med klassen deres. Det gjelder denne holdningskampanjen mot nasking i butikkene. Se på det. Ja. Kampanjen retter seg først og fremst mot elevene i ungdomsskolen, men det er klart at... Ikke noe kateter? Nei, ikke noe kateter. Fjellberg, nå har jeg vært ansatt i skoleverket i 33 år og sett ulike påfunn komme og gå. Er det nå også blitt moderne å fjerne katetere? Selve utgangspunktet for undervisningen? Vi kan selv legge frem dette temaet for elevene. Ja. Du kan ikke oppføre deg sånn mot en lærer, altså. Han får seg på trynet før eller siden. Det er han som ypper seg for mye. Nei, jeg vil tilbake igjen til slåsskampen mellom Paul og Simon, jeg. Nei, jeg er enig med Paul. Vi er ferdig med den saken der. Er det greit for alle her at gutter skal kunne gjøre opp konflikter seg imellom ved å slåss? Det er i hvert fall mer hjelp med en slåsskamp enn å spre ondskapsfull sladder bak ryggen på hverandre. Enig. Noen jenter blir aldri ferdig med ting, vi. Men skulle du smelle løs på hverandre, så er det over. Smeller ganske hardt noen ganger, da. Kan jo gi verre resultater enn en hovenleppe. Ja, det er ganske mange som fortsetter med å sparke og slå folk etter at de har lagt folk i bakken. Det var ikke det jeg gjorde. Ja, det har ikke jeg vært skyldt av for, heller. Nei, jeg mente heller ikke det, men det var jo egentlig Paul som fløy på Simon, fordi Simon hadde tatt dame fra Paul. Caroline? Mm.
Det var jo ikke derfor, da. Det var på grunn av hærverket hjemme hos bestemoren hans. Å, ja, herlig og alt sammen. Både Karolina og hærverk. Hei, Anette. Hei. Har du ikke med deg skolesekk? Nei, jeg har ikke vært hjemme i dag. Hva er det som egentlig gjør at vi blir som vi blir? Jeg leste et sted at når vi blir født, så er den veien vi skal gå bestemt. Men måten vi går på, det bestemmer vi selv. Tror du på det? Det vet jeg ikke. Vet ikke. Sånn sier dere voksne bestandig. Dere tør jo aldri tro på noe helt og fullt. Du sier alltid at det blir kanskje, eller jeg vet ikke. Ja, dere voksne krever innmari mye av oss unge, men dere selv kan svindle og bedra i øst og vest. Jeg er helt enig. Jeg husker jeg stjal en butikk en gang, husker du det? Fikk innmari mye bråk både med de fine og prektige foreldrene mine, og med han som eide butikken. Og nå sitter han inne for skattesnitteri og svindel. Sånn som han skrek og skjelte ut, han tok deg på fersk gjerning. Jeg var sammen etter butikken en gangen. Ja. Du og Anette var bestevenner i 5. klasse, det husker jeg. Jeg har vært bestevenninne med nesten alle jentene i klassen, jeg. Etter tur, noen uker på hver. Mm. Ja. Mm, ja. Ja, det ville vært helt ypperlig hvis du kunne komme da. Ja, det er fint. Takk skal du ha. Ha det. Skolepolitiker. Jeg har brukt PC-en, ja. Ja, yes. Petter? Ja? Kontoret sa du hadde ringt for å få tak i meg. Jeg trengte ikke å snakke med deg likevel. Nei. Mikkel sier at intervjuet med meg ble bra. At dere gjerne vil forsøke å få tatt et nytt bilde av meg. Stemmer det? Ja, det stemmer. Og så er det noe som ikke stemmer. Hva er det? Det skal jeg nok finne ut av. Nå følger vi den planen vi har lagt opp. Og da er det skolepolitikerne det gjelder. Siden tar vi oss av Bjarne Simonsen. Ring meg på dørs etasje. Ja, da går vi ned på kontoret hennes nå. Jeg blir ikke min. Kom igjen da. Kan stå utenfor og holde vakt. Fort da. Dere undersøker maling og lakspann også. Så jeg undersøker spraybokser. Så du tar også undersøker vaskemidler og sånn. Fort oss, kom igjen. Og jeg holder vakt. Dere tar den da, så tar jeg her ute. Hva er det som heter for deg? Ja, du, hva heter den farlige malingtypen? Alkyd. Her står det alkyd på flere. Har jeg det altså? Ja, skriv den jeg ikke prat. Hun er raske. Susanne står jo på utsida. Så lenge hun tør jeg opp med folk, da skriv. Dere, det kommer noen trapper! Kjøs, smuldreringer! Fri den verste smuldringer! Kom og kjøp dem hjem til kaffen! Fri den verste smuldringer! Hvilke formål er det dette går til, da? Til oss selv, selvfølgelig. Til oss selv? Ja. Vi må finne på noe annet, ass. Tiltekt for sangrinner som mister håret, kanskje? I flippa! Redd barna! Men for krimme, ass! Altså. Uttatt der så har vi 60 000 unger på nakken. Ok, så fortsetter jeg med å si at det er til oss selv. Nei! Hvor ble det? Hallo!
Sorry, altså, men vi fikk det tilbudet jo. 200 smultringer for 30 kroner. 30 kroner? Hvor gamle er de, ja? Det skal jeg nok ikke bry meg om. Det er nok ganske mange rare stoffer i den deien. Så vi mygner nok ikke med den første. Ikke på rundt år 2000. Jo, det høres veldig positivt ut, men hvordan smaker det? Størt. Fine, ferske smultringer! Kom igjen! Nei, de skulle sikkert ned på do for å røyke eller noe sånt. Hvorfor gikk vi der inne? Jeg vil ikke mer. Er du redd, Anders? Nei. Enig med deg. Vi drar. Hei, Susanne. Venter du på meg? Nei, men dette var litt av en gjeng. Er det noe gærlig? Vi vet at du blir sint, altså, men det gjør ikke noe, for du vil skjønne at vi har rett. Skjønne? Skjønner ingenting, jeg. Vi kommer tilbake til saken. Skulle dere klage på noe eller noe sånt, eller? Nei, vi snakker om dette senere. Vi skal skrive et brev til deg. Vi kommer tilbake til saken. Skrive et brev. Er det for slags unger som vokser opp nå for tida, da? Skulle tro de skulle bli kontorister alle sammen. Nei, Rigmor, du begynner nok å bli litt for gammel til det å følge med tida, du. Skrive et brev. Det kommer i hvert fall ikke noe brev i dag. Det kan du være helt sikker på. Det er vel et merke på konflikten, så da kan vi bare kaste brevet når det kommer. Når kommer du til å fatte det her? Hvis de ikke hører noe, så sender de bare et brev til. Vi må si det hjemme. Nei, da hiver jeg meg heller ut i gaten foran en bil. Ikke tull, da. Hvis ikke jeg blir drept, så blir de så glad for at jeg overlevde, at jeg kan fortelle dem alt sammen. Vet du hvor sint faren min kan bli, egentlig? Han blir sikkert veldig sint. Han hyler og banner og slenger ting i veggen. Ja, mora mi, da. Hun griner, så det ser ut som hun har brukt opp 100 bokser med tåregass. Og likevel vil du fortelle hjemme at du har blitt tatt på fersk gjerning i teori. Ja. Filian, du er syk i huet. Ja, det er du også, faktisk. Nei, det er ikke noe her. Det å gå inn i den butikken med deg er det teiteste jeg noen gang har gjort. Du sier ingenting hjemme. Er det greit? Du tar til en venninne mer. Jeg kan ikke begynne å forklare alt der nede nå, da. Du kunne finne på noe sånn at det ikke ble så teit, da, i hvert fall. Du greide ikke å finne på noe du heller. Ikke med en gang, nei. Hvis jeg hadde fått litt grann tid på meg, så. Hvis vi krangler ikke med dette nå. Snakker om det i morgen. Kom igjen. Stikker dere? Ja, jeg ser at Louise er så irritert, men du verker langt oppe i overrota. Det er så innmari feil. Nei, jeg har ikke tenkt mer på det. Noen ganger tror jeg at Louise spiller litt for tøff, altså. Det er ganske utenfor når det er krisen og sånn nå. Ja, vi må hjelpe litt på lagret før vi drar på treninga. Ok. Ok. Hold da. Jeg så deg i går kveld. Og jeg så deg. Har du slått deg sammen med de folka der, eller? Røyka du? Hasj? Ja. Det at du ikke svarer, betyr det ja. Har du noe med det, eller? Ja! Jeg var feig i går. Skulle ha gått bort til deg. Jeg er venninna di. Det er klart jeg har noe med hva du driver med. Den der jentegjengen er ikke så ille som dere tror. Det er ikke du heller. Så du kan ikke si noe konkret om nedskjæringene for neste skoleår, altså? Jo, det kan jeg. Men jeg vil si at jeg er ikke enig i de nedskjæringer som er gjort. De bør bli atskillig større. Større? Ja. Vår fraksjon går inn for en foreldrefinansiert skole. Hvis foreldrene selv må betale alle utgiftene direkte, så vil de også bli mer interessert i hva pengene går til.
De vil følge bedre med i skolens liv, og skolen vil utvikle seg i takt med samfunnet ellers. Ja, men hva med de foreldre som ikke har råd? Jeg er veldig glad for at du tar opp akkurat det spørsmålet. Men vi mener at hvis foreldrene ikke har råd til å gi sine barn en skikkelig utdannelse, så burde de heller ikke skaffe seg barn. Ja, men grunnskolen i Norge har alltid vært gratis, den. Ja, og dårlig. Forferdelig dårlig. Norge er jo et uland i Europa på grunn av dårlig utdannelse. Og tar det veldig hardt i. Ja, og det er det eneste som nytter. Hvis du vil fram her i livet, unge mann, så må du lære deg noe. Du må ta et konkret standpunkt og stå ved det. Vik aldri en tomme fra det du har sagt. Så vil du alltid ha makt og innflytelse. Ja, men en sak har jo alltid to sider. Nei, en sak har bare én side. Din egen. Hei, det er snart. Vi prøver én gang til. Kom igjen. Ben Johnson, ja. Og du trenger ikke vise meg at du er modig. Det kommer noen. Der blir bråk, altså. Ja, men det er ingenting mot det vi skal få se nå. Hei. Hva er det dere prater om, egentlig? Elgesen er i trøbbel. Jeg har alltid vært så snill, jeg, og aldri slåss med noen. Helt i forrige lørdag, da mista jeg roen. Det var kjempekokoskåret, og jeg var blitt bedt. Jeg var nyskrubba i håret, hadde fjerna flass og fett. Da jeg troppa opp i stua, fikk jeg øye på Mett. Jeg har alltid ment at Mette måtte være den rette. Så jeg gikk bort og bukka, vil du danse litt med meg? Men så så han bare ned og sa, jeg vet ikke jeg. Og da kom han der Rogern som er sleip som en sopp. Var det noe? Sa Kisen og blåste seg opp. Du vet vel det at Mette hun er ripa mi. Så finner jeg fatet etter lurtiti. Han ørta meg og sa at jakka mi var stygg, og at horna mine sto ut og jeg ligna på en mygg. Og skoa, hvor er de fra, er du billig, sa på Ebba. Da sprakk jeg og klinte til midterst i nepa. Men gå hjem. Så jeg gikk ut i natta og frøys som en katt.
Jeg følte meg elendig, alene og forlatt. Bare fordi det skattna og sa klikk, så var hele festen over på et lite øyeblikk. Jeg som ikke engang å kverke ei flue, var blitt den som dreit seg ut fordi jeg ikke brukte huet. Jeg tenkte at nå har jeg sikkert mista alle venner, fordi jeg sørga for at Rogeren mista fire tenner. Jeg har jo sittet hjemme og tenkt så veldig mye på dere som skal ut i mørket. Og blant alle de farene som er der ute, har dere beskyttet dere? Har dere ikke beskyttet dere? Alt den faren der ute, dette kan jeg alt om. Se her, her har jeg for eksempel egg og tomater. Og møter dere farer med, så kan dere kaste og kaste og kaste og kaste og kaste og kaste. Det eter meg egg, også. Og ulvene kan man ta og sitte på hodet hvis slagene kommer etterpå. Men det gjør de selvfølgelig ikke, for man skal ikke slå i hodet. Og her har jeg et lite karatekurs. Ja! Fantastisk. Men dette er den jeg har liksom hatt troen på. Hvis det kommer noen mot dere, så gjør det bare sånn. Og så kommer det sånn skremmelig, og de nyser jo. Dere blir helt forferdelige. Og nydelig, og nuskebusk. Å, det er så nydelig. Det er så nydelig. Du må jo være forsiktig. Det kan jo komme noen andre. Og når de får et veldig sånn direkte angrep, så bare sier de Og så går de rundt og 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 rundt. Ja, det er det. Og så er det den teknikken fra konger kan vi bruke. Men så er det teknikken, da. Den er helt fantastisk. Kommer det så bare Og vi har jo flere også. Jeg kan bare liksom bare Det er ikke sånn, du. Hva er det?